Nå jeg og Alice og rydder på jernbanebrygga I Halden, rett ved havnekontoret. I dag vi litt sånn på biobærerjakt, litt på Q-tipsjakt, og generelt småplast blant siv og rusk og rask. Så nå har vi akkurat startet. Yes. Yes. Allerede finner en biobærer på ett minutt. Ja, og 4-5 Q-tips. Yes. Minst. Ja. Yes, dette blir bra. Sånn, da Alice I gang. Her det mye rusk og rask. Vi ser nedi her. Åh, det her. Åh, ja. Ikke putt meiseboller I meisebolleplastikk. Ta dem ut før du legger dem ut. Ellers havner de her. Og da havner de I sjøen. Sånn, her. Og I magen på de der. Det helt riktig. Yes. Da fortsetter vi. Vi har litt siv å ruske gjennom. Yes. Sånn, nå har vi jobbet oss gjennom noen meter med plast. Det blir ikke noe svære greie, men det har blitt noen biobærere, og det har blitt noen Q-tips. Glasskår og litt kapp I sånne ja, I det hele tatt. Sånn, skal vi se. Skal vi snu litt på ting og tang her. Litt sånn, sånn småplast. Rett og slett vekk med alt raske. Det nesten lettere å få tak I ting. Nesten bare Bare tar seg på hendene litt. Der, litt rann og sånn små plastikk. Fikkel. Rett og slett fikkel. Det så smått. Så smått, så smått, så smått. Ikke sant, Alice? Yes. Yes. Jeg fant en lighter til. En lighter til, ja. Da vi to. Og 5 lighter. Ikke sant? Ja, men da har vi reddet noe børstemark og noe meitemark I dag, da. Yes. Nei, det var ikke. Det var... Der har vi en. Fin. Ja, masse smått. Skal vi se. Sånne fjær, de ser ut som plastikk. Så... Munnstykket til sigarett? Ja. Ja. Fant en biobære. Oi, det varmt. Og plastikk, innen en side. Skal vi se. Plastikk. Enda mer små plastikk. Skikkelig action! Søpla springer seg der. Oi, sigarett. Oi, hva har vi her? En biobære. Og to til. Oi, og to til samtidig. Der. Og der skal vi se. Helt øverste side. Skal vi se. Se på dette her, vet du. Sånn. Skal vi se. Jeg får gå bort til kassa mi. Her. Disse her biobærerne, de jo
innberetningspliktige, så vi får telle og stå på etterpå. Og andre ting går i posen. Nå har jeg vært ute og gått en liten tur bortover forbi selve havnekontoret på andre siden her borte. Det er akkurat borte ved slippen. Og her kan du tro jeg har fått mye rart. Snus! Det finner vi alltid. En barberhøvel. Her selvfølgelig. En caps. Ja. Noe rart. Og en sånn, hva heter det her? Murer. Er ikke det sånn man har ut sånn betongmasse eller sement eller sånn med? Som man liksom drar utover. Jo. Den raringen her, den var søt. Med plastikk da. Og selvfølgelig, dette kan jo selvfølgelig ha blåst fra miljøstasjonen og noe av dette her, men så masse plastikkposer av ymse slag. Det var litt småplukker og småplukker. Biobærere, ja, blant annet. Vi har finnet en del i dag, altså. Så det blir spennende å telle etterpå. Vi er egentlig i utgangspunktet ferdig for i dag. Det er bare det at her går vi og snur og vender på alt som er her. Og for hver gang vi snur og vender, så finner vi noe nytt. Og så kan man vel egentlig bare holde på. Så hvis jeg fortsetter nå, så tror jeg ikke jeg kommer hjem i dag. Og det må jeg jo, for i dag får jeg faktisk besøk. Så da og det er jo lørdag, men det har vært utrolig fin, litt småfrisk da å være ute på. Jeg har hatt utrolig fint vær. Ja, se her. Ikke sant? En biobære. Sånn. Det er det som gjør at den bare fortsetter og fortsetter og fortsetter. At den liksom finner en og en og en og en igjen, og så tenker den, wow, det ligger masse igjen. Masse plastikk og masse Q-tips. Masse biobærere. Her ligger enda en. Sånn. Så plukker jeg ting bare opp i hånda, for nå har jeg jo egentlig sluttet. Det er bare det at jeg ikke får det til. Men der lå det enda en. Akkurat her er det en sånn belte, altså. Garantert et biobærerbelte. Her, ja. Og Q-tips og Alt. Her er det et belte med alt. Alt som er bittesmått. Sånn. Skal vi se. Bittelitt til. Så skal vi gi oss. Sånn. Se her. Dette her syns jo ikke engang. Her. Se på det svære greiene her. Nå innunder. Du må rett og slett bare snu på, så kommer det til syne. Nei, nå er det nok for i dag. Skal vi se. Se her. Skal jeg må telle. Rent dyst. Ja, en halv sekk ble det til sammen. Med småskrap, bare småtteri omtrent, småtteri og tau. Sånn, da er det inne og får pakket ut. Sånn, da er tellingen unnagjort. Og her ligger det ferdig sortert. Her ligger det 99 Q-tips, sånn cirka. Jeg har prøvd å legge etter hverandre litt sånn halve og tre delte og litt sånn, så cirka 99 hele totalt. 5
lightere. En lyspære. 103 firkanta biobærere. Og en sånn liten runde. Og sånn ser det ut på bordet når man er ferdig å telle. Så det som gjenstår nå, det er å få sendt en e-post til fylkesmannen og gått inn på Hold Norge Rent sin ryddeportal og registrere funn. Så er vi ferdige etter 2,5 timers rydding for i dag.